Jeg har vært så spent på din opptreden, for at jeg har tenkt litt på deg siden sist, og tenkt sånn, ok, hva hvis han får en scene og den produksjonen han vil ha? Hvordan kan han lage det til sin verden? Og det det jeg får fra deg. Du klarer å vise din verden, din lidenskap skinner tvers gjennom. Og det at ikke du kan lese musikk spesielt for meg, fordi du musikk. Så det at du har klart å samle din verden med Peru og Norge, og gjort dette på din helt egne måte. Det så ærlig og ekte, og gratulerer. Takk. Bjarne. Ja, det... I 1998 så var jeg og så Riverdance i Radio City Music Hall i New York. Herre crossover musik på tvers av Atlanterhavet. Det på mange måter reiser vi har gjort som mennesker. Du har flyttet til Meråker. Meråker har Frode Estil, men nå har de Moises. Og så herre var du har laget det selv, det helstøpt produkt. Tusen hjertelig takk. Og Moises, gjennom dette musikkstykket så sier du noe til oss om at det ikke så langt mellom Norge og Peru, og at vi en verden, for det var det du gjorde. Vi den stor verden, men du forent oss gjennom den vakre musikken, gjennom den inspirasjonen, og det var helt fantastisk nydelig, og du bare helt unik. Tusen takk. Ja, det som Mona sier, at du musikk. Og takk og lov at du kom til Norge og dele av din musikalitet. Dette var vel gjennomført, og det var et smart valg å dele opp og ta med deler av Norges kultur. Det var så vakkert. Takk. Ja, Moises. Ja, du musikk, sier dommerne. Ja, ja.
Ja, jeg har musikk, ja. Ja. Musikkens Frode Estil. Ja. Du, men det at du også, du bare spiller ikke fløyte, du lager de fløytene selv, og det litt, du begynte med det ved en tilfeldighet. Du satt på taket hjemme i Peru. Stemmer. Og hva skjedde? Jeg skulle mamma sende meg, Moses, du må justere antenna for å se på TV. Og så den tiden, det var en bambus som skulle sette opp på taket, og så justere sånn for, og så bare en hul i den bambus som skulle... Plus det startade och vin kommer och så och så tänker jag, oj, där kan jag lägga en flöjte från den bambus. Wow. Och den vinden förde dig hit till den norska talenterscenen. Ja, og hvis du vil sende musikkens svar på Frode Estil til finalen, så sender du en sms med tallet 6 til 26700, eller så ringer du det nummeret som står på skjermen. Moises! Thank you.